Ok, gutter. Sten Ove, du skåret mot Hønefoss i fjor, så du legger deg opp mot Hønefoss-gålen. Nico, du skåret mot Kongsvinger, så du legger deg opp mot Hønefoss. Nei. Kongsvinger, unnskyld. Så har vi en sånn en halvveis avtale med Kongsvinger, siden vi delte garderoben med deg, at vi skal angripe mest på Hønefoss. Men dere vet selv hvor det står til ut på Kongsvinger. Det er ikke alltid til stola på det. Er vi klar? Yes. Yes. Ja. Ja, kunne vært bedre, men ok. Kim, ligge i sirkelen så du får kontringsrom begge veier. Dødballer, ta de så fort som mulig. Det er første man som tar den som får den. Gå og ta det, så stabler opp folk mot ett mål. Så stikker Kim Tuelo mot et annet mål, så setter vi gang der. Ja. Hjertelig velkommen til Valhall og denne trelags fotballkampen mellom Haugesund, Hønefoss og Kongsvinger. Ja, da begynner vi med den første utfordringen. Hvem begynner? Hvem begynner? Det er en liten uttrykke med myntkast, for da må man mynt med tre sider. Det blir vel god gamle stein, saks, papir, dette her vil. Ser du om Hønefoss har fått avspark? Hønefoss har fått avspark. Ja, de ligger defensivt her. Ja, de gjør det, men det... Nå har Hønefoss to spillere inn på Haugesunds halvdel, og der slås det langt. Bra. Men det brytes elegant der. Oi, Kongsvinger spiller bakover her, defensivt. Ja, nå skal vi se. Karl-Erik Torp. Oi! Så slår til en corner, og hva? Da er det jo første mann ut, faktisk. Ja, nå skal vi se hvem som rekker dette her. Det blir en Hønefoss. Hønefoss spurter fra Haugesund. Åh, det er... Vådeskudd, det der er Are Trondheim. Der ser vi Adeko, som da ikke er blitt ristet helt av, selv om det har kommet seg opp i tippeliga. Nettopp, her er keeper langt utenfor. Keeperen har ikke vendt seg til at 5-meteren gjelder som 16-meter. Skal vi se. Oi! Den sitter i munnen. Oi, oi, oi! Der er det Jagme! Skåring ned til Haugesund. Det er nummer 22. Sten Ove, ikke? Det er hyggelig. Det er hyggelig. Oi, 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 oi! Skåring igjen. Og det er jo Hønefoss. Nei, det er Haugesund som goller igjen. Er jo oppe i 2-0. 2-0 til FK Haugesund. Over Hønefoss, riktig nok. Ja. I de andre kampene står det uavgjort. Oi! Er det angrep og gitt? Oi! Kjemperedning der, Are Trondseth. Herregud, det er viktig. Nå er det bare å søre her. Skal vi se. Ja da! Kontrollert avslutning der. Christian Jahr, nummer 19. Hønefoss har virkelig blitt takkekyllingen. De har nå ligger under i begge oppgjør. Pause! Pause! Nå viser det at vi kunne ikke stole på noen av de andre lagene som vi snakket med på forhånd, så nå må vi kun stole på oss selv. Andre gangen, nå skal vi ut og straffe først og fremst Kongsvinger. Vi har utgangspunktet nå på gang med Hønefoss. Hvis vi slipper inn mål, da må vi dolke Hønefoss i ryggen for å vinne dette. Ikke? Ja. Alliansen med Kongsvinger ser i hvert fall ut på resultatlistet de har ført hen. Men nå er det vel på tide å bryte ut av den alliansen. Da er vi straks der med andre omgang. Her har Hønefoss en jobb å gjøre, slett. De skal jo prøve å snu to kamper, faktisk. Ja. Her er det altså en slags, kall det siderullering, er vel mer det. Her er vi. Og det er da Kongsvinger som spiller, ja, i et slags kryss fra venstre til høy. Ja, dette ble egentlig klinig mulig å forklare. Vi er i gang, hvertfall. Ja, vi er i gang. Tuelo. Han er ikke ute. Å, han er ikke sant. Oi, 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 oi. Ola, du er løy, altså. Den er den annullert. Den er det. Var den ute, da? Det ser ut som om linjedommeren her er... Det er litt frem og tilbake her nå. Var ballen ute, var ballen ikke? Jeg synes jo linjedommeren er litt sånn... Det er ikke noe tydelig... Jeg mistenker at dette ikke er en linjedommer, men at det er en statist. Begge leder 2-0 over Hønefoss. Hønefoss, hva er det som skjer? De må rett og slett jukse, og det har de god erfaring med på Hønefoss. Vi glemmer jo ikke Finance Credit. Åh, der var det! Ja, da, der skårer Hønefoss første mål! Det er hyggelig, vet du! Koselig! Det er jommen, det er fint. Det er hyggelig å se at lagene faktisk feirer sammen. Da er vi vel igjen i den situasjonen at det er... Ja, da er det jevnt, hvertfall. Ja, det går litt i sur her. Dette er jevnt. Takk, nummer to, la han ikke gå fra. Oi! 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 Nei, han er kjapp på Tuelo. Nå velger han å takke. Nå er det jo ingen, så han er jo... Hvor mange er det dribler her, da?
Han skal gå hele veien da. Han har dribblet to lag, han. Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Her sitter vi faktisk her i Valhall, og det er jo ikke mulig at Martin Andresen sitter der oppe. I så fall, Martin, kjøp den spilleren. Kiel har... Da har de faktisk dette her på målforskjell, de. Nei, det har de. Hvordan blir dette her? Nei, da er de minus målforskjell. Nei, det er likt. Da er det... står alle lag med tre poeng. Men dette skal avgjøres på målforskjell. Regn litt på det, den som kan. Og der er det hele over, gitt. Vi applauderer vinneren, som er da FK Haugesund, som stikker av gårde med, som vinner, ettersom de har da bedre målforskjell enn Kongsvinger og Hønefoss. Hvem kommer på siste? Det må vel bli Hønefoss. Det er vanskelig, Jon. Her er vi vel inne på svakheten til dette her. Vanligvis når fløyta er blåst, så kan man jo juble eller grine. Det er jo ikke mulig hva gjelder dette systemet. Her må man ha rett og slett skjema. Litt sånn som en skøyting i gamle dager for å få dette til å fungere. Rett og slett. Vi skulle gjerne ha Per Jorseth som en slags sidekommentator hvis dette skulle fungere optimalt.